Ja, men då... Hallå! Hey, yo! Hva skjer da, Shorty? Velkommen til Rakkerike episode 49! Vi skal få ting på glid, så å si! Oh yeah, keep up with the rhymes, yo! Ja, gå hjem, og så skal jeg ligge med mora di! Yippie! Ja! Ok, stop the rhymes! Fin abort, ending abort. Der, ja, Ble veldig... Jeg har dank rhymes, grotesk. Dank times. Tror jeg fant samme villager som Sondre i ørkenen nå. Det, dere deler veldig mye, egentlig. Du gjør det. Opplevelser og erfaringer og sånne ting. Jeg har ikke vært i deep dark. Haha, first. Nei, men kjenner jeg det rett, så er du rett bak han, holdt jeg på å si. Grisegutter, altså. If you know what I mean. I know. Her? Nå er jeg rett ved deg, jeg dabba i forrige episode. Spør sånn tingene mine er der enda. Det tviler jeg på. I have a dream. Ok, jeg fant iron nå. Så det tyder på at jeg burde være i nærheten. Epple her borte. Og blunderbuster shots. Oi. Ting er bare spredt rundt omkring. Jeg vet liksom ikke hvor jeg dabba da. Men nå er jeg inne i bakken et sted. Hmm. Og så vil du selvfølgelig si Ja, ikke begynne med det, Ruben. Ja, vær still. Så sær ja, unnskyld da. Det er jeg glad for at vi liksom ikke har villagers i nærheten i det hele tatt. Ja, men levende er fucking styr her liksom. Ja, og jeg og de her kattene til Ruben, så jeg faktisk begynner å bli pittelitt lei av. Men oi, du klager på meg. Ja, men jeg, nå har jeg hatt i taket mitt sånn 20 episoder. Og ja. Sånn sett, teknisk sett, så har jeg nesten ikke vært i huset mitt. Men sånn som så i forrige episode, så begynte jeg å legge merke til det. Og da, da oh yeah, score! I found my stuff! I found stuff! Oi. Sær? Fan, yeah! Har du blitt narkoman? I found the drugs! Men har ikke det gått sånn dritlang tid? Jo, men vi har ikke vært her, så da på en måte tida står stille her, ikke sant? Det er sånn som Interstellar. Lucker oss! Åh, det er Geir sin skyld! Og jeg elsker deg! Nei. Hæ? Nei, jeg er jo ikke det. Nei vel. Jeg hater deg, Geir. Stikk. Now we're talking. Ja, så husker jeg koordinaten igjen. Hjem? Hjem, ja. 100. Pluss 4, pluss 700. Pluss? 184. Pluss? 700. Ok. Så cirka den veien der, da. Jeg er på vei hjem. Jeg har med meg spenn. Du er ikke like flink til å rhyme som Herman, sorry. Nå var jo fremdeles et rhyme da. Ja, det er sant. Unnskyld hva jeg prøver da. Ja, det er ikke godt nok å... Ja, nei, slutt å prøve. Ja, det skal slutte. Jeg har så mye greier. Jeg hadde mye jern, jeg begynner å gå vekk da. Jeg tror du skulle begynne å rhyme der, ja. Ja, trodde faktisk jeg også. Kjenner jeg ble litt skuffet, men kanskje det var litt... Du levde ikke opp til hype, sier du sånn. Litt skuffet over meg, sier du sånn. Det er... sums of my life, sånn generelt. Jeg ser kornen min! Woop, woop. Gratulerer. Jeg har ikke klart å finne alle tingene mine, da. Så det var litt sånn fail hype. Jeg fant også en hest på mitt eventyr. Bare sånn, sånn at dere vet det. Hest er best som pålegg. Jeg fant du to hester. Nei, jeg fant en hest. Og så fant jeg en geir. Ok, vi skal der. Kanskje jeg skal navne hesten min pålegg? Det har egentlig vært dritgøy. Jeg har en name tag, du skal få han hvis du gjør det. Ok. Men hva skjedde? Har du fått med deg geir liksom? Ja, ja. Er geir confirmed? Min geir er med i hvert fall. Geir confirmed til Rakkerike 2015. Ja, ny patch. Jeg har en Nio geir da. Det er ikke gøy nok. Nio geir? Ja, han heter Chosen One. Ja, sant, sant. Min er the lazy one. The legend, the true legend, Geir. Nå går i hvert fall Corey min, så det synger, holdt jeg på å si. Det gjør min også. We are back in business, boys. Geir, gå inn der. Jeg jobber på spreng. Det var akkurat her jeg dabba, der jeg står nå. Akkurat her dabba jeg. Akkurat der, ja, det er bra. Akkurat her. Bra for deg da. Jeg kan ikke se deg, men bra for deg. Det er greit å finne ut what went wrong, ikke sant? Åh, det blir natt nå da. Åh, det er upraktisk. Jeg er midt i jungeren, jeg faktisk. Nei, jeg tenkte jeg skulle gå til jungeren, men sette litt olje. Jeg skal på et olje-eventyr!
Olje! Jeg har olje nede i quarryen min da. Nei, jeg kan ikke gå ned i gruppen der. Her fant jeg en sneakers quarry bak basen i Sondre også, ja, nice. Sneaker quarry, that's how we like it. Ja. Oi, jeg har fått veldig mye iron, nice. Jeg tror quarryen min har vært ferdig i sånn par episoder. Oi, her var det mye olje da. Oi, veldig mye kull også, ja. 1, 2, 3, 4, 6. Er det der olje? Damn. Der er oil extract, eller er det bare skittent vann? Jeg tror ikke det er skittent vann, altså det er så for brunt. Det er skittent det. Han sliter veldig av klipperen her, han sprengte i oljedammen her. Hva er det nå? Jeg blir syk av å gå i vannet. Nei, det var ikke olje. Nei, da er det avfall. Det er bæsj. Da kommer det en stor avfallspytt bak huset ditt. Huset ditt? Nei, til Sondre. Ja, Sondre, ja. Fabrikk. Drikk den is. Men jeg tror det er kanskje ikke olje. Jo, det er vel olje over havet også, er det ikke det? Nei, jo, det er det. Men jeg så en da jeg gikk... Jeg så også noen gått igjen ikke så lenge siden, skjønner du? Jeg vet om en i hvert fall. Ok, Infinity 1. Hva gjør det? Infinity, der til Arrows, tror jeg. Da har du evig piler. Helt til bua er brukt opp da. Det er litt kjipt. Ja, men du kan jo bare bruke bua i den der anvil, kan du ikke det? Ja, men det fjerner reparerer. Ja, du kan reparere den, ja. Den fjerner ikke det enchantments da? Nei, jeg tror ikke det. Test med en annen bue, så har han en jalla enchantment. Jeg lager en sånn dritt enchantment bue, så ser du. Ja, kanskje det. Kanskje det. Men først skal jeg sette på armor på min hest. Pålegg? Pålegg, ja. Han skal få gull... Han får smør. Han skal få smør på seg selv, ja. Nice. Damn, swagalicious. Du er swagalicious. Du er swagalicious. Ok, det er ikke minst jeg går veien her, for jeg finner ikke det jeg får jakte til. Må de gi deg det du vil ha? Ja, litt olje kan jeg gjerne ta. Damer er noe dritt. Damer er noe dritt. Det... Oi! God damn it! Hva skjedde da? Jeg skulle til å si jeg er helt enig, og da fikk jeg en creeper slapped in my face. Så karma med andre ord. Ja. Hva du sa om damer? jeg skal ikke si meg, jeg prøver å si meg enig en gang til, for å si sånn. Damer er det shit. Fortune 1 er det at du får flere ting av. Ja. Har det også, jeg. Du er heldig du er da. Jeg har også lyst på Fortune Pickaxe. Lage en Dia Fortune Pickaxe. Ja, det hadde vært... Oi, der har vi jo olje der borte, jo! Så hvis jeg lager en Dia Fortune Pickaxe, så vil jeg få mer diamonds, for eksempel, hvis jeg miner det. Ja, diamonds, funker på diamonds, funker på kull, funker på redstone og lapis. Ikke på iron. Ai, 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 hvor kom den creeperen fra da? Å, herregud, hvor mye olje der er. Kom til Dennis. Sug opp det sorte gullet. Ja. Dennis er på G. Men ikke olje, er den i norske oljebransjen, ja. Merker det. Med dias har jeg nå. Jeg har 24 dias. Gi meg det jeg vil ha. Mer olje, takk! Får du det du vil ha? Ja, 24 dias, så er jeg ganske fornøyd. 24? Ja. Men nå må du til det deep dark. Jeg har vært der, ja. Nei, men nå må du være der for å utforske. Nå må jeg bare være der, jeg får ikke lov til å komme hjem. Nei, men du sa jo at du skulle utforske det skikkelig. Ja, jeg utforsket det skikkelig. Nei, du sa du ikke hadde nok torches. Jeg husker det, så det var en time siden. Ja, men hva fant du da? Fant du noe gøy i det hele tatt, eller hva var greien liksom? Jeg fant det en... For jeg kan ikke huske at jeg hørte noe excitement fra deg. Det var ikke liksom en jubel, masse jubel og... Jeg husker han sa han fant et slott da. Jeg fant et slott, men det var ikke så mye kult inni der. Jeg fant et feil slott. Prøv igjen. Please try again. Men det er vanskelig, jeg må liksom gå 1800, nei... Over 2000 blokker for å komme bort dit igjen da, så...
Ellers kan du lage nå, for du har sånn 40 dias. Da vil jeg heller gå 2000 blokker i stedet for å bruke 10 dias på å komme meg dit. Nei, du må gjort, bruke dias. Da hadde jeg brukt dias. Kan du ha kålen for deg? Skal du være en sånn hobbit som bare sånn her no, my precious. Og så bare samler du på alle diasene, men gidder ikke å bruke det. Ja. Spiller en let's play. Det er ikke for å samle ting, det er for å bruke det. Han skal spare på å kjøpe et hus, tror jeg. Skal ikke være sånn samlemani. Vente til børskrakk, ikke sant? Sånn at jeg har mest, og dere har ingenting. Men det har du uansett. Jeg er i knark. B-U-U-U-U-U-U. Sånn. Høres det ut. Jeg likte det. Denne søkte like. Ja. Trykte liker. Jeg har masse gunpowder nå da. Bruk det. Det her er gudsforlatte morderfjellet som Ruben ødela. Nei, må du gi deg. Never forget. Ruben er som bare ødelegger alt uansett. Slutt. Så holder han tilbake. Så nå har jeg lyst til å gjøre inn området her. Men problemet er at jeg er i en fjellskråning. Så det er liksom vanskelig nok å prøve. Man tenker kreativt da, mister. Ja, men du skal jo også prøve å se litt fint ut. Det er liksom nå må du velge. Fint altså, eller praktisk? Begge deler. Man er praktisk fint. Hva var det for noe? Du skjøt ikke noen av mine ting der? Nei, men jeg skulle sjekke hvordan det skjøt, og så skjøt den faktisk. Ruben, jeg ser hvor du sikta der nå. Nei. Skjøyte huset mitt? Nei, jeg gjorde faktisk ikke det. Ok. Er du sikker? Ja, jeg skjøyte ikke huset ditt. Pass deg, så kommer meg og Geir og dreper deg. Skjøyte ved siden av huset ditt i så fall. Åh, det er så sykt mange monster her nå. Litt liv. Reload. Trenger backup. Hvor da? Jeg skyter Preben. Bakom huset mitt. Backup. Ah! Ruben! Kom igjen! Du treffer huset mitt nå! Åh, det var nesten farmen min! Jeg sa det var backup. Jeg liker ikke at Ruben har en kanon. Dårligste backup enn ever. Hæ? Ruben. Ah! Du treffer meg nesten! Jeg har tål liv igjen, slutt! Seriøst! Just do it! Okay, just, just do it! Just do it! Du ber om det! Hvorfor funker ikke... Battle Royale! Ah, du bommet! Ruben, du er ganske allmektig oppe på toppen av denne kjellet der. Hvor ble du av, Preben? Jeg... Oi! Skyter du på Danny sitt hus? Hæ? Nei, du gjorde ikke det igjen! Jeg gjorde det. Er det hull i huset mitt nå? Ah! Ruben er gal, og ikke gjør noe med det! Nei, da, din lille drippen! Du er da trevet! Det kommer en zombie der, Dennis! Det kommer en zombie der! Åh, Ruben, her skal du rydde opp! Ok, det er greit. Det treet der skal fikses! Åh, oh, no! Kan jeg skyte rett opp? Det er andre gangen du har ødelagt det treet mitt! Sånn, nå har jeg ikke noe mer igjen. Kom og rydde opp her, se hva du har gjort utenfor her. Det her skal fikses. Oi. Jeg skulle egentlig bare slå. Kom og fiks huset mitt, Ruben. Se på dette her da. Krater overalt. Det bare Bare rekt. Åja, du tepet til meg. Tatt du ned? Ja. Ja, det var det. Nei, jeg var bare så vidt. Men nå har ikke jeg kanon mer da. Ja, men du skal fikse inngangen her. Se de to trærne her, de skal fikses. Ja da. Men det er kanskje... alt som... Kom her, men se her. Ja da. Dette er alt som ble igjen. Ja da, Masa. Vær så god. Fiks. Det er kanskje like greit at du ikke har en kanon lenger. Ja, det er jeg helt enig i. Det trengs ikke lenger. Det var jo veldig gøy da. Ja, for deg? Ja. Var det ikke det for deg? Nei. Det er rart det der. Faen, det ligger jo bukser oppe på taket og... Ja, det er dine ting da. Jeg tok ikke tingene dine liksom. Nei, jeg merker det. Det men, skal du tro at... Men du tok de 40 levels jeg hadde. Ja, men sånn går det når du driver og skyter mot
Og enchantments bøker og... Mot vest. Det må du nesten ta på din egen kappe. Nei, jeg har ikke en kappe, så jeg kan ikke det. Wow. Prøv med en kappe da. Jeg har faktisk en kappe. Kan du låne det rupet så han kan ta det på sin kappe? Ja, jeg tror jeg nesten jeg fant, må det. Jeg fant kulen igjen da. Og gunpowder. Fallskjerne trenger vi. Parachute. Parachute. Ok, hva er det mer jeg mangler nå? Mat, maten for sant. Mob drops. Her var det string better. Det er masse string, ja. Hva er det mer? Hvordan er du lager gate igjen? Er det to? Sånn? Gate? Der, ja. Fence gate. Det skal se like fint ut som du gjorde. Du tok bare ned. Nei, Ruben, du skal ikke... Nei, ja, jeg skal hente ting for å plante deg, slapp av. Nei, du skal ikke plante tre. Jo. Nei! Jo, også driver og kutter det sånn som det blir likt etterpå. Ja, det burde se likt ut, ass. I'm watching you. Som den er... en sinna pensjonist. Ser ut av vinduet, så skal jeg stå her i vinduet og se på. Ser du på vinduet, Ruben? Jeg står og ser på deg nå. Hvis du har grønt fingeren til meg. Nå tar jeg opp litt sånn nymoderne te, jeg da. Nymoderne te, ja. Sykt mye. Skal vi få dagsønske, eller breven? Dagsønske, ja. Jeg vet ikke helt hvordan det er. Fuck Ruben, skal sangen hete. Fuck Ruben. Sånn, fuck Ruben. Er det en rap, liksom? Ja, det er en rap. Det er en klassisk rap, så er det veldig kjent. Det er det, ja. Åh, han stakk. Jeg tror han sølte. Han ville bare ikke si det. Dennis bare silently rage quit han. Fuck Ruben! Det ringer i ørene. Jeg angrer på at jeg ikke hadde headsetet på det andre øret. Sånn, Dennis! Jeg skal filme at Ruben skatt der, egentlig. Det ble veldig fint. Nei, var det en dritt eller der? Det ble jo fint. Nei! Ble det ikke fint? Usymmetrisk. Fuck deg, fiks det. Og det er ikke de andre der da? Jo. Jeg vil at det skal være riktig, Ruben. Ja, ok da, din dumme mann. Sterke ord, du er liten gutt. Har du sett det andre treet jeg hører meg? Se hvordan det ser ut. Det er også ødelagt. Åpner meg fiks. Hva er det du gjør for da? Det er håpet. Sånn. Nå er det symmetrisk på den siden, altså. Men jeg aldri, håper det aldri blir en gartner, ass. Sånn, vær så god. Hva er det du har gjort? Jeg har satt opp nye trær. Det er litt bolleklipp til treet. Reflekterer eieren, vet du. Ruben, jeg gir meg ikke for det å se ordentlig ut. Fiks veien min nå. Ruben, bygg huset min. Nei. Du kan bygge de fine husene, men greier man ikke å plante et tre? Jeg greier ikke å plante. Det er jo planta, og det er voksne. Men det er ikke riktig! Tror du i skogen at det er sånn et tre vokser opp? Men ja. Du er ikke riktig! Har du vært utenfor Louvre, kanskje? Nei, har du? Det ser litt fint ut, fiks. Au! Au! Jeg har veldig litt i liv igjen. Ja, nå har det, ja. Du har det, ja. Du bare steik deg ned. Stille og forsiktig. Nei, men jeg fikser hjelmen min, da. Ja, gjort det. Nei. Men det ser bare styggere ut nå. Ja, det er din egen oppfatning av trærne. Din skyld. Har jeg funnet der du originalt begynte, Sondre? En chest og et crafting table med noen lilla trær? Det er nok det. Nei, det var bare trepalmen, det. Ah, ok. Ja, for det lå noen iron axe og noen greier, da. Ja. Nei, det begynte sånn cirka inni det store fabrikken min. Åh, ok. Et sted. Ja, ja, men først så laget jeg en sånn stygg bu utenfor, da. Ja. Sånn for å distrahere zombien og tro at jeg var der. Det er unnskyldningen min i hvert fall. Vil det skje noe hvis jeg tar bone meal på en rosa blomst? Nei, rød blomst min er. Prøv da. Hva skulle eventuelt skje? Bare ikke på min eiendom. Lyserosa? Nei, det går ikke.
Men jeg trenger mat. Nei, du, skal, du trenger å fikse tingene mine. Jeg fiksa. Nei. Emil. Ok, så jeg har laget... Det var parachute jeg skulle lage før vi begynte å bombe her i stedet. Du, jeg vet du likte det. Det var litt morsomt. Jeg lo. Ja, men hver gang sånne... Når Ruben finner ut at han skal gjøre noe, så er det alltid til distra... For å distrahere andre, altså... Glemmer vet, hva vi driver med. Du vet aldri hva sånn du gjorde mens jeg sprengte av det huset her, sånn? Hva han stjelte fra dere? Jeg har ikke gjort noe annet enn å stjele fra Sondre, så det går bra. Han låner jo tingene hele tiden. Dennis, nei, prøv nå. Ja, men altså, hallo. Nå har vi samarbeidet, tror du, vil jeg si. Så. Har du samarbeidet med stjele fra den, Sondre? Nei, men vi lagde jo ME-systemelag. Åja, ja. Blånissene gir noe tilbake igjen, ikke sånn... Jo, det er noe sånn man sier... Sånn og sånn. Sånn man sier. Men blir du blå nisse når du er fra Bergen? Ja, bare generell nisse. Hagenisse. Børne. Gnom! Gnom, faktisk. Bare litt høy gnom, da. Get my facts straight. Koordinatene hjem, er det... 100-700! 100-700, ok, da var litt mye på den. Cirka. Ja. Da finner du fram. That is fine. Det er faktisk en garanti jeg gir deg. Ok, I will get lost. Er det noen som vet hvordan sånne nether wards, hvordan de vokser? Hva trenger man liksom? Soul sand, holdt jeg på å si. Ja, og nether wards, hva om spesielt type lys, skal det være mørkt, skal det... Ja. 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 Det du sa. Prøv. You answered my question. Ja, jeg svarte på spørsmålet ditt. På en måte. Men kanskje ikke... Sånn som jeg ville. Nei. Du er teit. Wow. Det er greit, det er jeg faktisk. Jeg, men egentlig så er jeg mer rar enn teit, vil jeg påstå. Ja. Som hvis du skal beskrive deg selv personlig. Ja, så vil jeg ha sagt rar. Nei, men at du lukter. Fordi jeg har stor nese, så lukter jeg godt, liksom. Ja. Nei. Du lukter som et vortesvinn. Wow! Ryber on fire til deg, herregud. Men er det noen som har is, eller? Fordi jeg fikk sånn brannsår nå, fordi... That burned, liksom. Unnskyld. Au. Du kan du, for apropos is, kan du lage is? Takk it. Du kan, altså sånn isblokk. Ja, eller iskrem. Iskrem. Ja, jeg vet du kan lage litt sånn forskjellig mat. Men jeg vet ikke om det er i Takk it, eller om det er cream. Hva er magma cream? Ice. Nei, det er masse. Du kan sikkert ikke lage iskrem ut av greiene her da, hvis du er litt kreativ. Ja, ja. Kanskje, kanskje det er det som er neste prosjekt. Du må tenke nye baner, Preben. Ja. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Nice, nice, baby. Jeg fant noen venner til deg, Eger. Åh, kikker jeg snort på meg da. De bryr seg ikke når jeg holder sand. Men med en gang jeg tar frem en kokt porkchop, da er de glad i meg, vet du. Fuck dere da. Det er lø, mann. Åh, lø! Jeg fant en village. Village people. Sånn, da har plantet nether warts også i hagen min. I hagen? Ja. Men du vet ikke hvordan de gror eller noen ting, altså. Ja, den ene grodde litt, altså, jeg tror det fungerer. Vi satser på det. Buggy! Oi, ingen har vært der før. Begynner å nærme meg oppgjæring her, i hvert fall. Det er bra. Å nei, jeg har jo mistet når jeg... Å nei, jeg har jo ikke jetpacken min lenger heller. Åh. Trist. Går det bra? I must slay my cows again. Han må lage mer barn først. Jeg har klart å sperre meg selv ute fra min trefarmen min nå. Så oppgjæringen min feiler litt. Men... Du har øks da. Jo, men... Altså, hallo. Hallo. Det er lov å bruke hodet. Ja.
Har jeg hørt deg jo. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre nå. Han må dra til månen. Nei, Du har ikke lyst til å dra til månen, ikke det? Ikke koselig der oppe. Hva er det du skal gjøre på månen da? Hei, faen er det en zombie gjør i hagen min? Ok, hva man må ha for å komme seg til månen? Rocket. Kjører man Coca-Cola? Rocket. Solo. Rocket launchpad må jeg i hvert fall ha. Jeg har faktisk lyst til å prøve å komme til månen, men det tror jeg har vært moro og prosjekt. Ruben, ta det på en episode. Rocket launchpad. Det må ha, ikke sant? Ja. Mange må ha de. Tre. Men jeg får jo ni, ja. Jeg trenger ni. Compressed iron. Skal vi se hvor mye Ruben har lært av at mine tabber må dra til månen? Det har jeg egentlig lyst til å oppleve nå. Ruben! Ja? Lag 18. Hvorfor det? Shut up, Sondre! Unnskyld. Hvorfor det? Fucking zombies! Det er lov å bruke huet! Geir, jeg trenger hjelp! Jeg har ikke sverd! Drep de små drittene der da, Geir! Ikke må stå der og se på! Er det mulig da? Jeg liker Geir, ass. Ah, gjør noe! Geir, er det ball? Ah, jeg dabba faktisk! Geir! Er du død? Nei! Åh, Geir! Ta de nå! Jeg hadde faktisk dabba hvis jeg ikke hadde klart å lage sånn dørtårn der. Geir! Nei, skeleton! Nei! Kutt ut! Bare skeleton. Geir er jo tidens support. Han er jo tydeligvis ikke det da. Du er en flop, Geir. Hvor er du egentlig nå? Geir er en helt. Nasjonal helt er Mr. Kong Harald. Jeg forventer at du hva heter det? I sånn der æredsmedlem, vet ikke hva de kaller det i Norge. Han ble slått i ridder. Ja, sånn medalje. Ja. Jeg stiller meg bak den det ønsket der. Det er ikke et ønske, det er et fuckings krav. Bare for at han ikke gjør en dritt. Fan! Så jeg der var. Ja. Han viser besluttsomhet. Og, han gjør det han mener kløkt. Er riktig for det norske folk. At Sondre dør. But I survived. Nå, han prøvde. Han prøvde faktisk. Det gjorde han. Geir, kom her, slå han. Nei. Da er det bare å run for it. Men jeg må ha den saplingen der. Du må ikke. Jeg må. Ok, unnskyld. Okay, Q-licious, it's time for you to get eaten. Dere burde ha alt dere trenger, ellers så dreper jeg flere av dere. Kom igjen da, my boys. Hei. Zoop. Er det tid for en downfall? Doggle downfall. Ok, BBQ-er. Vent litt, jeg skal få lov til å henge litt, men jeg skal få lov til å bli kjent med dem før jeg dreper dem. Fordi jeg er stresset med, jeg har kanskje ikke sverd, men jeg har faktisk haglet deg med, da. Det var jo ikke noe problem likevel. Die! 3, 2, 1. Oi, det var lag. Enda, 2 og 3, ja. Alright, små kuer, bare husk hvem som er sjefen her i gården, det er meg. Du skal dø, ser du det, eller mister? Så du det? Hei, og gjem deg i hjørnet! Dette er den ekte realiteten i livet ditt! Du er min bitch! Du er så slem, Dennis! Nei, jeg lærer deg hvordan det er å være en voksen ku! Dere så det, eller? Små jævler! En voksen ku er lik død! Vet du hva? Jeg tar ut en, ja! Aldri vokse opp! Det gjorde du sist gang, ja! Sånn! Er du klar over det nå, eller? Pass dere, så dreper jeg resten av dere også. Sånn, takk. Dennis er slem. Hæ? Dennis er slem. De fortjente dere, men. De vet ikke hva jeg må gå igjennom, men de kunne her. Nei, jeg vet ikke det. Er det grisene som bråker, er kuene sydligere særlig? Nei, egentlig ikke. Men er det noe som selger lær? Nei. Vent da. Jeg har 64. Sær? Ja. Jeg trenger 8 av dem. Du starter salgs.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Plukket jeg ikke opp, nei. Jeg har 22. Ta den serien. Dreven sprenger ikke huset mitt i nyene. Der var du, ja. Hei, sånn. Jeg har bare gjort det en gang, da. Åja, ok, en dirt, ja. Mm. Slipp, jeg lar døra stå på nå, jeg skal kanskje komme zombie inn. Jeg liker at du har litt krater oppe på huset, Ruben. Og du har heller ikke fiksa halvparten av det du har ødelagt her. Jo, jeg fiksa alt. Nei, det var det hun der for da. Ble, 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 ble. Det var det hun sa. Åregud. Fiksa masse. Det er bare du som ikke vil anerkjenne det. Kom igjen, Geir. Ny sjanse. Se han her. Sånn, ta han. Ja da! Han gjør jobben sin! Han virker! He's alive! Nei, ikke slutt nå! Ikke gi deg! Nei. Ikke gi deg! Halt liv igjen! Nice! Det er bra, Geir! Udugelig bikk, ass. Det er rart å bli lei seg når du er så slem med dyrene dine. Gjør som meg, bare hyggelig med deg. Ja, jeg lot han drepe en servus da. Skulle du tro han ble glad? Hei, hvor... Oi. Du må finne familien hans og drepe de først, da... Hva er det du driver med? Ikke ta selvmord, da. Jeg må drive og mate Geir, men jeg driver og hopper ned fjellklemmer og sånn. Geir, kom her! Nå går vi hjem! Jeg tror han prøver å fortelle deg noe. Hva da? Han ikke vil være med deg lenger. At livet suger. Ja, det er synd, for han er min eiendel, da. Wow. Oi. I own you, bitch! Oi. Jeg liker det sånn, dere. Du lærer. Altså, du kan ikke gi dem frihet. Han var hissig treig, denne quarryen min, altså. Men... Circuit Fabricator. Spørsmålet er om jeg skal ta en Magmatic Dynamo til, men da går han så fort igjen, så bare... Da må jeg i hvert fall bytte hver episode. Altså, ja. Dilemma, dilemma. Skal vi se på en presidensepisode, så... Nei, en rakkerikkeepisode. Det er meg og Sondre lager en greie, eller han Jan er lager en. Hva da? Sånn lava portal. Ja, det var sykt bra. Det er ikke så vanskelig. Nei, men det er jo ikke det, er ikke det jeg tenker på. Det er bare... altså, lava får jeg jo. La oss si du bruker så mye, og jeg bruker så mye. Så er jo jeg første pri. Ja, sånn, ja. Raw silicon... Redstone torch. Nå vet jeg ikke hvor stor kapasitet det tåler, da kan det hende det er bra nok. Hvor ble det da, Geir? Stakka. Der er han der. Sorry. Mm. Unnskyld, Preben! Det er bare sånn umulig bikkje her. Nei, jeg bare har en sånn, jeg. For da har jeg... En dynamo? Jeg har nok. Ja, det er nok det. Det er som i hvert fall sånn 6 Sterling Engines, jeg tror, kanskje mer. Jeg får ting til! Circuit Fabricator! Få vekk den dia min, jeg trenger ikke dia. Nå skal jeg lage noe, et eller annet greie. It's working! It's working! Men gutta boys? Nå har jeg laget Basic Wafer. Vi skal avslutte rakkerikket for denne gang! Ja, nei, jo... Gleder meg til neste gang! Trykk like hvis du også gleder deg til neste gang! Ha det! Og en, får ingen sånn noe mer å si enn det? Boom, sa jeg! 1, 2, 3, klikk. 1, 2, 3, klikk. Fuck! Ja. Ha det bra.